sånn. I år som i fjor så skal vi arrangere aktiv campusuka i uke 35. Det blir den tredje fadderuka med sykt mange spennende lavterskelaktiviteter. Bli med oss videre for å se noe av det vi skal gjøre. Her på Marien så skal vi springe forbi under det episke arrangementet Color Run. Videre. Nå er vi i Høyskoleparken. Bli med hit på Capture the Flag. Kom alene eller ta med deg en venn. Alle er velkommen. Her i Dødensdal kommer vi til å ha mange aktiviteter. Kom og prøv noen av NTNUI sine idretter, for eksempel lacrosse eller rumpelukk. Eller du kan se om du finner en aktivitet du liker under idrettskavalkaden. Siste stoppet, det er Pilen. Vil du bli med hit på dødsarrangementet vårt her på Sjøbadet? Eller foretrekker du kanskje et litt varmere bad på Pilbadet? Sjekk ut Active Campus på Facebook og finn ut hva du har lyst til å være med på. Vi kommer du.